Du lytter til Meyer Haugens topplederpodcast med Siv Jensen og Petter Meyer. Podcasten hvor du blir enda bedre kjent med norske toppledere. Ja, Siv, nå skal vi starte en podcast sammen. Ja. Og det er da Meyer Haugens topplederpodcast. Mm-hmm. Og vi er litt nysgjerrige, er vi ikke det? Veldig nysgjerrige. Det er så mange spennende toppledere der ute, og det er så mange ting jeg lurer på. Hvordan har de det egentlig? Er det ensomt? Er det arbeidsomt? Er det ting de kan fortelle oss som ikke de har fortalt til noen andre før? Og du vet jo, for du har jo vært toppleder, du har vært både finansminister og leder i FRP. Mm. Så du har jo kjent dette på kroppen selv? Jeg har definitivt kjent dette på kroppen, men nå er det jeg er mest nysgjerrig nå på å høre på alle disse spennende menneskene som vi har planer om å ha i studio. Hvordan de egentlig har det. Det er jeg også. Jeg gleder meg. Jeg jo. Du har lyttet til rekrutteringsselskapet Meyer Haugens topplederpodcast. Vi produserer også rekrutteringsrådet og jobbsøker. Du finner oss der du lytter til podcast. Har du forslag til gjester? Gå inn på vår Facebook-side Meyer Haugen.